Da vil jeg si velkommen til avslutningskonferansen for forskningsprosjektet Demensomsorg på gård. Jeg heter Grete Patil og har vært leder av prosjektet. Det en glede å ha med oss over 100 personer akkurat nå. Vi tror i hvert fall at det det. Vi ca. 30 personer som sitter her med god avstand på Gardermoen, og så det nærmere 70 personer som følger strømmingen digitalt. Demensomsorg på gård startet opp i 2016, og vi avslutter prosjektet i år. Så målsetningene våre, de har vært delt inn i tre, og de vil finne 5 perspektiver i dette. Vi skal skaffe til veie kunnskap for kvalitetsutvikling og innovasjon om dagtilbud på gård for personer med demens. Og i dette så har det vært viktig å undersøke nytten av dette for personer med demens selv, som brukerne, og deres pårørende. Der har vi 2 perspektiver. Samtidig vi opptatt av gårdskonteksten og hva som unikt i den. Og til slutt så vi opptatt av å finne fram til og forstå hvordan en etablerer et godt samarbeid mellom gård og tilbyder og kommune som kjøper av tjenesten. I dag skal vi presentere resultater fra prosjektet i tråd med disse målsetningene og gjennom disse 5 perspektivene. Så før lunsj så tar vi opp perspektivet på gård som kontekst og om pårørende og bruker. Etter lunsj kommer vi tilbake til tilbyder- og kommuneperspektivet. Så avslutter vi med et blikk utenfra fra Nederland for å høre om deres erfaringer med gårdstilbud for personer med demens. Og så summerer vi opp med en refleksjon. Prosjektet har hatt 4 forskningspartnere, slik dere ser her. Det har vært ledet fra NBU på Ås, og så har Nasjonal kompetansetjeneste for aldring og helse deltatt, sammen med Norsk institutt for bioøkonomi og Institutt for rural og regional forskning i Trondheim. Dette forskningsmiljø som har brakt ulik kompetanse til prosjektet, og den har utfylt hverandre et prosjekt som skal undersøke hele kjeden fra brukere av tilbudet til samhandling mellom tjenesteaktører. Tilsammen 17 forskere har deltatt med sin kompetanse, og gjennom dagen i dag skal dere få møte flere av disse forskerne. Prosjektet har vært så heldig å ha hatt en rådgivende gruppe som har fulgt oss gjennom halvårige møter. Vi har også vært heldige å ha hatt kontakt med brukere av dagaktivitetstilbud og deres pårørende, og vi har satt stor pris på et godt samarbeid med tilbyderne av dagaktivitetstilbudene på gård og ansatte i de aktuelle kommunene, nettopp i datainnsamlingen. Og vi vet at mange av dere følger oss ute i strømmingen i dag, og det setter vi stor pris på. Vi har følgere fra nord til sør, fra vest til øst. Så velkommen. Prosjektet har vært finansiert av Norges forskningsråd over deres program Bærekraftig verdiskapning i mat- og biobaserte næringer, Bionær. Dette vi har gjort kostbare studier, og vi takknemlige for den generøse bevilgningen fra Norges forskningsråd til prosjektet. Før vi begynner presentasjonen av resultatene, så ønsker vi velkommen 3 gjester. For Landbruks- og matdepartementet velferdstilbud på gård i landbruket et viktig satsingsområde, og LMD har sett til at det bevilges midler gjennom forskningsrådet til slike store forskningsprosjekt som nettopp demensomsorg på gård. Så vår landbruks- og matminister Ola Bollestad, hun har sendt oss en digital hilsen, og vi gir ordet til henne. Det en glede for meg å sende dere en hilsen til denne avslutningskonferansen Demensomsorg på gård. Etter 4 år dere i havn med et viktig forskningsprosjekt om dagtilbud på en gård for personer med demens. Det et banebrytende arbeid dere har gjennomført. Dagtilbud på gård gjennom blant annet Inn på tunet har eksistert i mange år. Men det har aldri blitt dokumentert og forsket på så inngående som det som dere nå har gjort. Mange miljøer har deltatt i prosjektet.
Hovedpartnerne har vært NMBU, Aldring og helse, NIBIO og bygdeforskning. Jeg vet også at det er mange andre aktører som har bidratt inn i dette arbeidet. Dere fortjener alle en stor honnør for å ha bidratt. I dag skal dere presentere resultater og nye problemstillinger som må fylles opp videre. Gjennom forskning så ser vi ofte flere sider av saken som vi må jobbe videre med. Det er viktig for at vi skal kunne videreutvikle tilbudene våre. Derfor er det viktig at resultatene kommer til nytte i arbeidet fremover. Vi må bringe erfaringer videre, og så må vi også se på hvordan dagens tilbud kan lære noe av det. Dette er kjempeviktig. Regjeringen er opptatt av gårdene våre, at det er en ressurs både for tradisjonelt jordbruk, men også for å utvikle tilleggsnæringer og tjenester, for eksempel inn på tunet. Vi har rundt 400 godkjente inn på tunegårder rundt om i Norge. Inn på tunet er rett og slett et fantastisk tilbud som vi støtter opp om. Det er et tilbud som vi ønsker at flere skal få glede av. Det er flere krav som må oppfylles for å bli godkjent inn på tunegård. Og sørge for at kvaliteten på tjenesten er på topp, krever at vi utvikler og forbereder oss hele tiden. I tillegg så er det sånn at tjenesten må være forskningsbaserte. På gården er det flere muligheter for ulike aktiviteter. Det å aktivisere mennesker med demens er kjempeviktig. Enten det er turgåing, stell av dyr, planter, arbeid i grønne områder, kanskje vedhogging og matlaging. Det har jeg selv sett da jeg var innom et sykehjem. Der var det folk med demens som satt i stolen sin, ganske passive egentlig. Det var vanskelig å få dem med på aktiviteter. Men så fant jeg fram en takke og begynte å steke lapper på dem. Da var det spesielt en som ble interessert. Hun fulgte nøye med. Og jeg hadde med vilje gjort noe feil. Da plutselig så hun opp av godstolen. Og så sier hun, du gjør feil, jenta mi. Og så labba hun frem, og så begynte hun å steike. Vi hentene frem med å bygge dette. Jeg mener at for mennesker med demens, så er det sosiale miljøet viktig. Vi må faktisk tilpasse de individuelle behovene. Målet med inn på tunet er å bidra til positivt for helse, utvikling og trivsel for den enkelte bruker. Jeg har tro på at det kommer gode resultater ut av å kombinere landbruk og helse. Og her må vi også jobbe på tvers av departementet. For noen år siden så lanserte regjeringen en nyttig håndbok om inn på tunet og dagaktivitetstilbud. Da samarbeidet helsedepartementet og landbruksdepartementet om akkurat det. Og det er jeg opptatt av at vi skal fortsette med. Regjeringen arbeider også med å gjøre inn på tunetilbudet mer kjent. Og vi er opptatt av at vi skal dokumentere resultatet som tjenestene gir med hjelp av forskning. Og i år så har vi lyst ut 10 millioner kroner i en ny satsing som skal bidra til å gi inn på tunet et løft. Ordningen heter rett og slett inn på tunet. 2. I november så skal Landbruksdirektoratet dele ut midlene til 4 pilotprosjekter. Demensomsorg skal selvsagt være en av disse pilotene. Å få demenssykdom eller være pårørende til noen som har fått demens kan være krevende og trist. Og det gir store omveltninger i livet. Det er estimert at ca. 100 000 personer har demens i Norge dette året. Tallet vil stige til 235 000 i 2050 og 380 000 i 2100. Mange er ikke klare over diagnosen sin. Mange går udiagnostiserte eller blir ikke registrerte. For noen er også sykdommen skambelagt. Det vet jeg veldig godt om når min mor fikk demens. Mennesker med demens er ingen ensartet gruppe. Som alle andre så har de forskjellige behov og ulike interesser. God demensomsorg handler om å møte det enkelte mennesket der han eller hun er. Vi må tilby tjenester som er tilrettelagt for den personen som mottar tjenesten. Vi må høre etter hva personene som mottar tjenesten trenger og ønsker. Deretter så kommer jobben med å tilpasse tjenesterne til personene og historien, og ikke omvendt. Det er viktig å ta hensyn både til sosiale hensyn og kulturelle bakgrunn. I arbeidet så er det også nødvendig at vi tar vare på de pårørende. Pårørende til pasienter med demens står ofte i svært krevende situasjoner over lang tid. Gårdene våre kan tilby et stimulerende miljø som kan gi økt livskvalitet, livsglede og individuelle tilrettelegging.
Gleden med å se ting spire gro, høste markens grøde og årstidens gang er opplevelser som alle setter pris på. Å ta sansene i bruk og stimulere til gode minner er også nødvendig for oss alle. Å dele felles opplevelser og le og ete sammen, det er det gode livet som alle fortjener. Lykke til med konferansen, jeg gleder meg til oppfølgingen, og jeg vil at landbruket skal bidra til dette videre. Ja, vi takker Ola Bollestad for hilsen. Vi er veldig glad for den interessen og den oppmerksomheten som LMD viser for dagaktivitetstilbud på gård, også for personer med demens, og for forskningen som blir gjort for å understøtte dette. Brukerne og deres pårørende står i sentrum med et dagaktivitetstilbud. Så Nasjonalforeningen for folkehelsen er opptatt av å ivareta deres behov og perspektiver. Og de har også vært representert i prosjektets rådgivende gruppe. Det er vi veldig glad for. Generalsekretæren i Nasjonalforeningen for folkehelsen har sendt oss en digital hilsen. Og jeg gir ordet til Mina Gerhardsen. For mennesker som er rammet av demens, er det viktigste vi kan gjøre å bidra til gode dager. Det er for sent å lage nye gode minner, men det er ikke for sent å lage gode opplevelser og gode øyeblikk. Og selv om det kanskje er vanskelig å fortelle hva dagen har inneholdt når man kommer hjem, så sitter det i kroppen at det har vært en god dag, og det betyr noe. Vi har en stor utfordring med dagaktivitetstilbud i Norge. Vi vet fra tallene at det er bare 1 av 10 av de som har en demensdiagnose som får slik tilbud. Og når vi samtidig vet at veldig mange lever livet sitt hjemme i lang tid før det blir tid for sykehjemsplass, så vet vi at det er behov for et mye større tilbud enn det som finnes i dag. Så i Nasjonalforeningen for folkehelsen, som er pasientorganisasjon for mennesker med demens og deres pårørende, er vi opptatt at vi må få opp kapasiteten slik at flere får et godt dagaktivitetstilbud. Og så er vi opptatt av at tilbudet må passe til den som skal bruke det. For mennesker med demens har bare én ting felles, og det er sykdommen sin. Ellers går de inn i den delen av livet med ulike historier, ulike interesser, ulike ting de liker. Og det må speiles i det tilbudet som gis, sånn at det passer til den som skal bruke dem. Vi trenger et mangfold. Og i det mangfoldet så er Inn på tunet et veldig flott alternativ og bidrag. Her kommer folk og får gjort meningsfylte oppgaver. Det er litt sånn ordentlige jobber som skal gjøres. Og det å få lov til å bidra med innsats som gir mening, det gjør nå både med selvtilliten og med helsa. Man får brukt kroppen, vært fysisk. Det er også veldig viktig for å ta vare på de evnene som er igjen når man får demens. Og så gjør det noe med selvtilliten og selvfølelsen. Og så er Inn på tunet også veldig gode på å se enkeltmenneskene og se hva er det hun trives med, hva er det han liker å gjøre, og legge til rette for tilbud som nettopp møter de enkeltmenneskene som skal bruke det. Så det er et tilbud vi er veldig glad i. Håper at de gode erfaringene man har gjort seg med Inn på tunet-tilbud rundt omkring tas i bruk, slik at flere kan få lov til å være med Inn på tunet. Lykke til med viktig jobb. Ja, vi takker for viktige påminninger om at personer med demens er ulike, akkurat som alle andre, og at variasjon og kvalitet i omsorgstjenester til personer med demens er viktig. Dette må vi ta med oss videre i konferansen. Kommunen har ansvar for å tilby omsorgstjenester til hjemmeboende personer med demens, og er dermed premissleverandør og partner i samarbeidet om dette. Vi har kommet til vår tredje gjest. Så hun er med oss her i dag, det er seniorrådgiver Une Tangen fra Kommunenes sentralforbund. Du vil gi oss dine perspektiver på kommunale dagaktivitetstilbud. Vær så god, Une. Tusen takk. Er lyden på? Ja, beklager. Ja, jeg tenkte egentlig at jeg skal gi perspektiver, korte perspektiver på hva kommunal sektor står i dag, og hva som er de største utfordringene, og hva som er de største mulighetene. Fordi vi i KS, vi jobber jo ganske tett sammen med kommunene på utvikling innovasjonsområdet.
Og vi ser at på noen områder I dag så har vi strukturelle problemer, vi har ressursproblemer som gjør at vi faktisk ikke kan fortsette med det vi gjør, eller gjøre mer av det samme. I 2018 så hadde vi I KS en undersøkelse blant rådmenn, hvor ganske mange svarte. Det var egentlig et innovasjonsbarometer. Vi avdekket I hvor stor grad kommunesektoren innovativ. Og da spurte vi rådmennene blant annet, hva den viktigste grunnen til at dere driver med innovasjon? Og med innovasjon da mener jeg at man ikke... Altså man jakter på nye løsninger, fordi man ser at det man har I dag ikke virker sånn man ønsker. Og da sier rådmennene, et stort flertall sier at vi har utfordringer I vår kommune som gjør at vi ikke klarer å løse dem ved å gjøre mer av det samme. Og vi ble ganske overrasket over dette resultatet, fordi vi ville for eksempel tenkt at innsparinger var den viktigste årsaken, effektiviseringskrav, og ikke minst teknologi. Men det altså den erkjennelsen av at vi har noen problemer som vi faktisk ikke klarer å løse alene, og på den måten vi gjør det I dag. Og så har vi et paradoks. Dette her et sånn OECD-paradoks, egentlig, som de opptatt av. Fordi I Norge så har vi jo en av verdens mest effektive offentlige sektorer. Altså det aller meste går så bra. Vi omstillingsdyktige, det stadig reformer, man tar over nye oppgaver, man utvikler seg. Altså sånne stendige forbedringer, som de sier I Sverige, det går veldig bra. Men så ser vi også I økende grad at de største utfordringene, for eksempel den demografiske utviklingen, for eksempel utviklingen av sykdommen demens, for eksempel utenforskap, de har vi ikke strukturer som klarer å løse. Jeg skal si litt mer om det senere. Men så det et paradoks, fordi at når du veldig god på å gjøre nesten alt bra, ikke sant? Når du veldig god på å gjøre det du vanligvis gjør, som vi I Norge, så det faktisk vanskeligere å ta de helt store grepene og gjøre noe nytt, og samarbeide med andre og I det hele tatt. Vi ser I land som Spania, Portugal, Hellas, altså de som har hatt de store krisene I offentlig sektor, De klarer å finne helt nye løsninger fordi de må, mens vi er veldig gode på det vi gjør fra før, og har da litt større utfordringer med å ta de store grepene. Fordi I vårt samfunn I dag, når jeg sier at vi kanskje ikke har strukturer som passer til de utfordringene vi har, så mener jeg at vi for eksempel ensomhet, og det gjelder både unge og gamle og alle lag av befolkningen, Vi har jo ikke noen kommunal tjeneste som skal bekjempe ensomhet, ikke sant? Men ensomhet faktisk en av de viktigste årsakene til død. I Storbritannia så sier de at den viktigere enn alkohol og tobakk. Fordi det fører selvfølgelig til psykisk uhelse, men også til somatiske sykdommer. Og hvordan løser vi det innenfor vår struktur? Vi kan jo ikke ha sykepleiere som går og besøker folk og for å bekjempe ensomhet, ikke sant? Men vi kan ha en kommunal sektor som legger til rette for at andre aktører kan gjøre det. Eller for at man kan gjøre det på gård, eller at Røde Kors kan komme inn med besøksvenner. Vi nødt til å tenke nytt om hvem som skal løse hvilke oppgaver. Klima og miljø, helt åpenbart. Og den demografiske utviklingen som et fenomen, ikke som et problem, men som et fenomen, fordi vi vet jo, tallene jo der, og vi nødt til, vi kan ikke fortsette å gjøre de oppgavene sånn som vi gjør I dag, for vi har ikke folk nok, og vi har ikke penger nok. Så det noe vi nødt til å ta tak I. Og så har vi dette med utenforskap. Altså Norge har Nordens høyeste andel av unge uføre. Vi har Nordens høyeste andel av ungdom som ufør på grunn av psykiske lidelser. Vi har 120.000 som ikke I arbeid og utdanning mellom 20 og 29 år. Det ekstremt mye høyere enn våre nordiske venner, og vi står I en situasjon nå hvor vi kanskje nødt til å gjøre ting på en ny måte, fordi vi har ikke råd til det lenger, og vi har ikke råd til det økonomisk, men vi har heller ikke råd til det menneskelig. Og så det et eller annet med dette svaret da, som kommer fra politikerne. Vi bare ansetter noen flere. Ikke sant? Vi ansetter en ny lærer, eller vi tar noen normer I barnehagen, vi skal ha normer I skolehelsetjenesten, vi skal ha normer I sykehjem, men de folka jo ikke der, ikke sant?
De kommer ikke til å være det. Det kommer til å bli færre og færre som vi kan rekruttere av. Så vi nødt til å bruke andre ressurser for å løse oppgavene våre annerledes. Så bare lyst til å si til slutt, fordi dette må jo gå kjapt, at kommunal sektor har sagt, og de har samlet seg bak to store samfunnsutfordringer. Og de henger sammen, og de gjensidig avhengige av hverandre. Og de har sagt til KS, vi har etablert et program hvor vi skal se spesielt på nye radikale løsninger innenfor utenforskap og den demografiske utviklingen. Fordi vi ser at vi faktisk ikke kan ta oss råd til som samfunn, og det først og fremst de menneskelige dimensjonene med det, men det også samfunnsøkonomisk. Vi vet veldig mye om hvilke grupper barn og unge som står i risiko for å falle utenfor. De i risiko. Vi vet allerede i barnehagen, alle har hørt det uttrykket, ikke sant? Vi visste det allerede i barnehagen, enten så har det hørt det, eller så har det sagt det, eller diskutert det, så klarer vi ikke å gjøre noe med det. Og vi har beregninger som viser at altså nesten 20% av Norges befolkning mellom 18 og 59 år ikke arbeid, ikke utdanning. Og det jo selvfølgelig, alle skal ikke jobbe, men det jo en kjempestor ubrukt ressurs som vi trenger fremover, fordi vi blir så mange flere eldre i forhold til yngre, og vi nødt til å bruke, mennesker Norges viktigste ressurs, det ikke olje, det ikke gass. Og hvis dere ser på det tallet fra NAV i 2017, så 20,5% av våre 25-åringer som ikke var i arbeid, ikke i utdanning. Og så kan mange si, ja, men de var sikkert på loffen, eller de tok seg friår. Nei, de var ikke det. Fordi det NAV sier at maks når de 30, så det maks 2, kanskje 3000 som har kommet seg i jobb eller utdanning. Fordi når ikke du det når du 25, så sjansen for at du det når du 30 veldig liten. Og så henger jo dette sammen med dette, og det går jo mer inn i det vi snakker om her i dag. Fordi at den demografiske utviklingen der, og jeg skal ikke komme med tall og grafer på det, for det kjenner dere veldig godt. Men det vi står overfor jo en situasjon hvor vi faktisk nødt til å løse oppgavene på nye måter. Og vi nødt til å stille oss spørsmålet, vi gått for langt i hva det offentlige skal gjøre, og hva vi som samfunn og andre aktører på utsiden har ansvar for å gjøre. Og det vi ser jo at sånne tilbud som inn på tunet og sosiale entreprenører og sånne ting, det kjempeviktig for å være med og løse de velferdsutfordringene fremover. Fordi offentlig sektor klarer det ikke alene, og de skal heller ikke klare det alene, fordi alt dette her jo våre utfordringer og våre muligheter. Takk. Tusen takk, Une, for at du trekker opp utfordringsbildet for oss, både som samfunn og som kommune, og ser hvordan ulike partnere her kan bidra og må bidra i fremtiden. Vi kommer tilbake til tilbyder- og kommuneperspektivet etter lunsj, og da skal vi dvele mer med det. Nå vi klare for å presentere resultater fra prosjektet. Vi har jobbet mye, vi får ikke sagt og fortalt alt, men vi skal fortelle noe. Så jeg gir ordet til Siren Eriksen. Hun kommer fra Nasjonal kompetansetjeneste for aldring og helse, og hun overtar møteledelsen fram til lunsj. Vær så god, Siren. Takk skal du ha. I forskningsprosjektet Demensomsorg på gård så har det vært hele 17 forskere i aksjon. Og de har kommet fra ulike fagdisipliner. Det fra samfunnsøkonomi, fra sykepleie, statsvitenskap, fysioterapi, barnevernspedagogikk, plantevitenskap, folkehelsevitenskap, sosiologi og psykologi, for å nevne noen. Og de fleste av oss hadde mye erfaring med forskning fra før. Men så det tre, nærmere bestemt, stipendiatene våre, Bjørnar Finnanger Garsol, Liv Taranrød og Tanja Ibsen. For dem så har dette forskningsprosjektet vært en del av deres forskerutdanning. Og i tillegg så har Lina Harvold Ellingsen Dalskau hatt sitt postdoktorprosjekt i dette prosjektet. Allerede om 3 uker, det må være lov å si det nå, Bjørnar,
Så det fredag 13. november så disputerer den første av stipendiatene, og det Bjørnar. Og så følger Tanja på i februar, og Liv litt senere i 2021. Og vi helt sikre på, Bjørnar, at fredag 13. november 2020 det blir en lykkedag. Forskerne i prosjektet har benyttet mange ulike forskningsmetoder for å få svar på de spørsmålene som vi hadde. Og i studien av brukere av dagtilbud på gård og pårørende har vi for eksempel brukt standardiserte spørreskjemaer og samlet data som omgjort til tall, såkalt kvantitativ forskning. Men vi har også brukt kvalitative forskningsmetoder, som intervju med tilbydere, med kommuner, pårørende og brukere. Vi har brukt strukturert observasjon, vi har brukt spørreskjemaer, og vi har gjort gjennomgang av regnskap, blant annet. Så her det brukt et mangfold av metoder. I denne delen av programmet her, så vil vi ta utgangspunkt i de tre perspektivene gårdskonteksten, deltakerne eller brukerne av tilbudet og pårørende, og skal presentere hva vi har funnet. Etter hvert perspektiv så åpnes det for spørsmål, og da kan dere som sitter og ser på det hjemme eller på kontoret bruke chat-funksjonen til å stille spørsmål. Og dere her i salen kan stille spørsmål direkte. Og så vil jeg si at Martin Lundsvold, fotograf i Aldring og Helse, han har tatt alle bildene som brukes i presentasjonene våre. Og så det Headspin, kommunikasjonsbyrå Headspin, som har laget filmene som vi kommer til å vise. Og før jeg gir ordet til forskere, så vil jeg understreke også det som Grete sa i stad. Tilbydere, kommuner, brukere og pårørende har stilt opp og deltatt i dette prosjektet. Og vi utrolig takknemlige for det, for at dere har stilt opp. For uten dere hadde det ikke blitt noe prosjekt. Så tusen takk for alle som har deltatt i prosjektet. Første gruppe Tanja Ibsen, Ingeborg Pedersen og Bjørnar Finnanger Garsol, som vil presentere gården som arena for dagaktivitetstilbud på gård for personer med demens. Vær så god. Ja. Da det jeg som skal få begynne med å fortelle om gården som arena for personer med demens. Og Norge har en lang tradisjon, det ble nevnt tidligere, med å bruke gård som omsorgsarena. Med cirka 1000 aktive gårder, men hovedgruppene det barn, det personer med psykisk helse- og rusproblematikk, og det mennesker utenfor arbeidslivet. Og når det gjelder for personer med demens, så har vi faktisk bare cirka 35 gårder. Så sier jeg cirka, for noen kommer og noen går, men det utgjør altså under 10% av alle dagtilbud for personer med demens i Norge. Intensjonen med dagtilbud det å gi personer med demens meningsfulle aktiviteter i trygge omgivelser, og det skal gis avlastning til pårørende. Vi har gjort en studie hvor vi har intervjuet tilbyderne ved gårdene, og da fant vi i vår studie som ble gjort mellom januar og mars 2017 at det var 32 gårder som deltok i dette prosjektet, og det ganske bra. 30 av disse gårdene hadde dyr. 29 av gårdene drev med landbruksproduksjon parallelt med demensomsorg. Og tilbudene hadde i snitt 5 brukere per dag. Halvparten av gårdene faktisk hadde yngre personer med demens, de som får en diagnose før fylte 65 år, eller personer med demens i en tidlig fase som sin primære gruppe. Og alle nevnte også at uavhengig av demensgrad så var det et kriterie at de kunne bevege seg og ha en fysisk helse som tilsvarte at de kan være med og gå tur, være ute og bidra på gården. Jeg trenger ikke å forklare konseptet gård i Norge.
Men når vi utenland, så må vi virkelig det. For de snakker om demensomsorg på gård, og så har de kanskje en hage med litt plantekasser og en innhegning med dyr. Og det helt supert tilbud, men det jo ikke som i Norge, hvor vi har mange gårdsbygninger. Det utområder både på gården og utenfor gården som blir tatt i bruk. Og det jo dyr på de fleste gårdene. Og så har vi kartlagt disse dyra, vi har telt. Og det sånn at det vanligste dyra på gård, det fjærkre, sauer, kuer, griser og geiter i den rekkefølgen. Og da vet vi det at når du ser den type dyr, og jeg må nevne lukter den type dyr, så får du ordentlig følelsen av å være på gård. Tilbyderne rapporterte også at deltakerne på gård, de tilbringer mye tid ute hver dag. Så var det en variasjon mellom gårdene. Så det vi kan si at i snitt så var deltakerne ute 1,5 timer vinterstid. Og her skal det nevnes at det var en gård hvor de var aktive til å gå på ski, som trakk opp snittet litt. Og så var de ute i snitt 3 timer på sommerstid. Jeg snakker hele tiden om tilbydere. Det i all hovedsak folk som bor på gården. Men noen steder så var det kommunalt ansatte. Så skal vi se litt på noen aktiviteter. Og her en tabell som sier noe om det som gjøres på gårdene. Men det selvfølgelig variert i forhold til årstid. Men alle gårdene rapporterer at de går tur hver dag, uansett årstid og uansett vær. Og så det sosialt samvær inne, og det handler veldig mye om mat, lage mat, spise mat. Og dere ser lenger ned i tabellen at over 80% de involverer deltakerne i å lage ett eller flere måltider. Så handler jo inaktiviteten om de andre tingene som står her, sånn som spill, håndarbeid, sang og musikk, ja. Og planteaktivitet, det handler om å holde på med planter ute, enten det å så eller høste grønnsaker eller plukke bær. Det mange ting som foregår. Og annet gårdsarbeid, det handler mye om vedarbeid og det å holde gården i stand. Raking og kosting og måke snø om vinteren. Dyrestell, det varierte litt fra gård til gård. For noen steder så handlet det mest om å kutte opp mat og å fôre dyra, mens andre steder kunne være med inn og mate dyra. Men her det noen renhetsregler for eksempel de som driver med svinekjøttproduksjon, hvor deltakerne altså ikke får komme inn i fjøset. Ja. Vi var veldig spente når vi hadde hentet inn våre data da, og sammenlignet det med ordinære dagtilbud. Men vi ser at antall deltakere per dag, det altså litt lavere på gård enn i ordinære dagtilbud. Og så har de åpent litt færre dager i uka. Og så det færre deltakere per ansatt, altså flere ansatte på gården per deltaker. Og så var det dette med antall som har tilbud til yngre personer med demens, det fokuset større ute på gård enn i ordinære dagtilbud. Antallet timer de der hver dag, det var sånn noenlunde likt. Og så var vi spesielt opptatt av helsefaglig utdanning for å se da om det det samme helsefaglige tilbudet du får på gård som du får i vanlig ordinært dagtilbud. Og da ser vi jo faktisk at det litt flere prosentvis sykepleiere på gård. Men når vi legger det sammen med annen helsefaglig kompetanse, sånn som hjelpepleier, vernepleier og ergoterapeut, ja, så det ingen signifikante forskjeller mellom gård og ordinært dagtilbud. I tillegg på gården så det 81% som har agronomkompetanse, og det synes vi kjempeviktig i forhold til å kunne hjelpe disse deltakerne til å delta i den aktiviteten som skal skje på gården. Så til denne dama her som mater hønene, vi har konkludert med at hun får god demensomsorg. Dagaktivitetens tilbud på gård har jo, som jeg nevnte, likheter med ordinært dagtilbud, men så har de i tillegg helt noe annet, og det knyttet til det brede omfanget av aktiviteter, av uteområdene og muligheten til å tilrettelegge for hver enkelt utifra de ressursene hver og en innehar. Så derfor så argumenterer vi for at dagtilbud på gård, det en god arena for å drive personsentrert omsorg. Så det ikke sånn at gård passer for alle, men det et godt komplementært tilbud til ordinære dagtilbud. Da skal jeg overlate til deg. Rekker vi å...
Jeg samler papirene dine litt. Ja, da skal jeg over til en studie om omsorgsmiljøet på gård. Men først så vil jeg anbefale en liten film som vi skal se om gårdskonteksten. Og det en veldig flott forsker der som prater, så vær så god. Vi har intervjuet tilbydere av demensomsorg på gård, og resultatene der viser at de tilbyr veldig kjente og trygge omgivelser for brukerne, for deltakerne, og at de også kan tilby, altså at de omgivelsene tilbyr mange muligheter for aktiviteter. Vi har vært ute og observert både på ordinære dagtilbud og på demensomsorg på gård dagtilbud. Og det vi ser at de gjør en god del av det samme. De bruker mye tid på å hygge seg rundt bordet og ha måltider. Og de bruker også tid bare til å være sammen, at de sitter rundt sofabordet og prater. Men så ser vi også at det er ganske store forskjeller. Og en av forskjellene er jo aktivitetene. Der vi ser at på gård så gjør de mye mer av de her naturlige, kjente aktivitetene, som å hjelpe til litt med huslige sysler, være ute og gjøre ting som du har gjort før hele livet, rake litt på plenen og koste litt og måke snø. En annen ting som vi ser som er forskjellig er at de er mer sosiale på gården, altså de snakker mer med hverandre. Og egentlig en hovedforskjell er at på gården så er de ute. Nesten halvparten av tida som de er på dagtilbudet, mens på ordinære dagtilbud så er de nesten ikke utenfor døra i løpet av dagen. Og så som et resultat av det da, så er de også mye mer fysisk aktive på gården enn på ordinære dagtilbud. Ja, nå har dere jo nesten sett meg fortelle det jeg skal presentere nå, men jeg skal si litt mer detaljer om bakgrunnen for de tingene som jeg sa på i filmen. Så vi var da ute og gjorde en observasjonsstudie, og målet med studien var jo at vi ville ha bedre forståelse av dagaktivitetstilbud på gård, både ved å undersøke og sammenligne aspekter ved omsorgsmiljøet i ordinære og gårdsbaserte dagaktivitetstilbud. Og vi brukte et observasjonsverktøy som heter Medlo. Det er utviklet i Nederland, og de bruker det, og sånn som vi gjør det, for å kartlegge aspekter ved omsorgsmiljøet for personer med demens, også når de er i et omsorgstilbud. I Nederland har de brukt det mye på sykehjem, men vi har da brukt det på dagaktivitetstilbud. Og det du kartlegger er type aktivitet som deltakeren er med på, hvilket engasjement deltakeren har i aktiviteten, en fysisk anstrengelse under aktiviteten, og om de er ute eller inne, altså oppholdssted. Sosial interaksjon i løpet av aktiviteten vil rett og slett si om de samhandler og snakker med noen andre, samtidig som de er i aktivitet. Og så har vi også registrert humøret til deltakerne mens de er i den aktiviteten. Vi var og hadde til sammen 42 deltakere med fra 10 gårdsbaserte dagtilbud og 46 deltakere fra 7 ordinære dagtilbud. Det var fra 3 til 8 deltakere i gruppa som vi var og observerte, og vi fulgte deltakerne en hel dag mens de var på dagtilbudet. Og hver enkelt deltaker ble observert 3 ganger hver time. Og vi har skrevet en artikkel, som dere ser oppe i høyre hjørne der, om der vi har da sammenlignet omsorgsmiljøet på gårdsbaserte ordinære dagtilbud. Og det ligger en lenke til den på Facebook og nettsidene våre, så da kan dere lese artikkelen, men nå skal jeg si litt om hovedfunnet.
Det som vi fant, og som for så vidt Tanja var inne på I forrige foredrag, var jo det at det var at de brukte mye tid I begge typer tilbud, så brukte de mye tid til måltider. De kunne lett sitte en time rundt bordet og spise mat. Og, men de satt også rundt sofabordet og hvilte og koste seg. Så det ble brukt en god del tid til det. Men ellers så var det veldig forskjellig hva de gjorde. Og på gården så var de da det å gå tur ute, og de var også med en del på husarbeid og matlaging, og det med gårdsaktiviteter, både med, dyr, med og dyr, uten dyr. Mens I de ordinære tilbudene så var det trimgrupper, quiz, høytlesning, fra aviser og bøker, og en del musikk og sang. Så ikke noen store overraskelser der I forhold til det Tanja hadde kartlagt. Men det som vi så på I tillegg, da, som jeg sa, at vi også så på det med fysisk aktivitet og sosial interaksjon. Så når vi så på andre aspekter av omsorgsmiljøet enn aktivitetene, så var det også en god del forskjeller I forhold til det med ordinære dagtilbud. Og deltakerne på gård mer ute. Det var jo da nærmere halvparten av tiden som de var ute på gården. Og de mer fysisk aktive, og de har også mer sosial interaksjon. På gården enn på ordinære dagtilbud. Og når vi sammenlignet det som vi hadde målt på humør, så var det også mer positivt humør på gård. I tillegg da, til å se på forskjellen mellom ulike tilbud, så så vi også på det sosiale, altså sammenheng mellom omsorgsmiljøet og humør. Uavhengig av dagtilbud. Så her har vi sett på tvers av dagtilbud. Uavhengig av hva type dagtilbud hva det som gjør at jeg... Hva gir det beste humøret? Og da har vi sett at uavhengig om de ute eller inne, uavhengig av hva slags aktivitet de gjør, og uavhengig av hva dagtilbud de på, så det sosial interaksjon som gir det beste humøret. Mm. Det alltid bedre humør når de har noen de kan snakke med. Vi målte det på en skala som var fra 1 til 7, og der 1 var mest negativ humør, og 4 var nøytralt, og 7 var veldig positivt humør. Så generelt så var det jo mye positivt humør. Vi lå jo gjerne på en gjennomsnitt på rundt 5. Men likevel så, så vi da at det var det sosiale, var liksom det eneste som var så, såkalt signifikant, at vi fant en sikker effekt, en sikker sammenheng mellom sosial interaksjon og humør. Så da tenker vi jo at det den sosiale dimensjonen. Det jo en også vært innledere fra Nasjonalforeningen og flere, og Bollestad som nevnte det, med at den sosiale dimensjonen veldig viktig. Det å kunne gjøre noe sammen og ha noen å snakke med. Så sa jeg jo på noen slides tilbake at det var ganske forskjellig hva de drev med av aktiviteter på dagtilbud på gård og på ordinære dagtilbud. Og så sa jeg også at det var en forskjell I humør. Og så har vi på en måte sjekket, det bare at de gjør forskjellige aktiviteter som gjør at det også ulikt humør. Så vi har da også analysert og sett på en måte tatt hensyn til da, at de gjør forskjellige aktiviteter, at de forskjellig fysisk aktive og sånn. Men da ser vi at fortsatt så det høyere, altså en sammenheng mellom det å være på dagtilbud på gård og humør. Så uavhengig av hva du gjør av aktivitet, så det et høyere humørskår da, på dagtilbud på gård. Ja, og da har vi satt på noen mulige forklaringer, og de har vi også hørt allerede en del om, og skal høre mer om senere I dag. Men det jo det her med at vi har stor variasjon I type aktiviteter, og at det gir et bedre grunnlag for individuell tilpassning. Og også tilbyders rolle, som vi skal høre om etter lunsj, som Lina skal snakke om, som har intervjuet tilbydere. At de aktiv, veldig aktive I den rollen for å gjøre den individuelle tilpassningen. Ja, men da sier jeg takk for meg. Ja. Varsågod.
må trykke next, ja. Ja, dere har allerede hørt litt om fysisk aktivitet. Jeg skal snakke litt mer om det. I prosjektet så vil vi ha litt spesiell fokus på fysisk aktivitet og gården som en arena som kan fremme fysisk aktivitet. Så vi har brukt aktivitetsmålinger for å se på den fysiske aktiviteten til deltakerne, og vi har også brukt det for å se om det er påvirkning på søvn til deltakerne. Vi hadde flere mål med aktivitetsmålingene, og det var å se forskjellen i fysisk aktivitet og søvn mellom deltakere på gård og deltakere på ordinære dagtilbud. Videre så vil jeg også se om den eventuelt økte fysisk aktiviteten på gård, er det relatert til de dagene de er på gård, eller er det det at de rett og slett er generelt mer fysisk aktiv? Og til slutt så vil jeg også se på om søvnen, om det var sammenheng mellom dagene jeg var på gård og søvnkvalitet. Så det vi brukte for å måle aktiviteten til deltakerne, det er en såkalt aktigraf. Det er en aktivitetsmåler. Det blir litt som en Fitbit, for eksempel, som en deltaker har hatt rundt håndleddet. Og den ble brukt av deltakerne våre i 7 dager, altså i veken. Aktigrafen den måler bevegelse i 3 akser, det vil si frem, tilbake, fra side til side, opp og ned. Og den da gjør det at den analyserer de bevegelsene, og det gir oss da et innblikk i grad av aktivitet for deltakerne. Det er ulike måter å dele opp den graden av aktivitet på, men vi har brukt en der det er deltatt opp i stillesittende. Det er at den egentlig sitter helt i ro og ikke er i bevegelse. Lett aktivitet, det vil for eksempel si at en står og gjør lett husarbeid, altså en står og koker noe, eller en gjør lett handarbeid. Og så er det moderat aktivitet, som er egentlig å gå tur i et greit tempo. Og så har vi det som heter hard og veldig hard fysisk aktivitet, som er det vi vil kalle trim og trening. Dessverre så var det ingen av deltakerne våre som hadde hard eller veldig hard fysisk aktivitet, så det kommer ikke til å snakke noe mer om her. Det som er viktig å nevne her er at aktigrafene den måler ikke noe videre sensitive data, så vi får ikke noe biometriske data som puls eller lignende, og vi får ikke vite hvor de er og eller ikke hva de er på. Det er rene aktivitetsmålinger. Vi kan også bruke det her til å se på søvnmønstrene til deltakerne. Og måten vi gjør det da på er at vi kan, ved hjelp av aktigrafen, så ser vi når de er i bevegelse under søvn, og vi kan få mål som søvneffektivitet, det vil si altså i løpet av søvnperioden, hvor mange prosent er de faktisk i søvn. Vi kan også se på om antall oppvåkninger i løpet av natta, og så videre. I dette prosjektet så fikk vi med oss 30 deltakere fra dagtilbud på gård, og så hadde vi også sammenlignbare data fra et annet prosjekt, som hadde deltakere fra ordinære dagtilbud, og der var det 115 deltakere. Så kan jeg også tenke, her er en liten diskrepans mellom antall deltakere, men det er bare en refleksjon av at ordinære dagtilbud er så mye mer til sted i Norge enn dagtilbud på gård. Etter at deltakerne har brukt det her i 7 dager, så sendte de den tilbake til oss, og da bearbeidet vi dataene, og fikk en del interessante funn. For det første så vi at deltakerne på dagaktivitet på gård var 3,33% mer i moderat aktivitet enn deltakerne på ordinær dagtilbud. Og så kan jeg tenke, ja, men 3,33% høres ikke sånn spesielt mye ut. Men det her er da total 3,33% av totaltiden jeg ble observert. Og det blir ca. 23 minutter mer hver dag. Og gir 161 minutter mer moderat aktivitet hver veke. Det var litt forskjell mellom gruppene, så vi her justert for alder, kjønn og fysisk funksjon hos deltakerne. Vi så også på om det var noe forskjell i stillesittende aktivitet og lett aktivitet, men der fant vi ingen lignende forskjeller. Og så lurte vi litt på disse forskjellene her. Er det fordi at deltakere som er på dagtilbud på gård, er de bare generelt mer fysisk aktive, eller er det relatert til at de er på gård? Og så da tok vi rett og slett å sammenligne
den fysiske aktiviteten de dagene de var på gård, med den fysiske aktiviteten de dagene de ikke var på gård. Og det vi da fant var at de dagene de var på gård, så var de 26 minutter mindre stillesittende. De hadde 40 minutter mer lett aktivitet. De var 12,5 minutter mer i moderat aktivitet. Og de tok 1043 flere steg i løpet av dagen. Og her igjen så vi justert for alder, kjønn og fysisk funksjon. Så det vi ser er at det faktisk en forskjell mellom de dagene de på gård og de dagene de ikke på gård. Og de mer fysisk aktive når de på gården. Så vil vi se om det her var sammenheng med søvnkvalitet. Altså de mer fysisk aktive, betyr det at de også søv bedre fordi de har blitt sliten i løpet av dagen, for eksempel. Og det vi fant var at deltakerne på gård hadde bedre søvnkvalitet enn deltakerne på ordinært dagtilbud. Og her vi igjen justert for alder, kjønn og grad av demens, fordi det var forskjell mellom gruppene. Men vi prøvde også å se om det var sånn at de så bedre de dagene de hadde vært på gård, kontra de dagene de ikke var på gård. Men her fant vi ingen signifikant forskjell i søvnkvalitet for nettene. De søv på en måte like godt hele veka. Så hva forteller resultatet oss? Jo, dagaktivitetstilbud på gård, det virker som det fremmer fysisk aktivitet blant deltakerne, og kan slik hjelpe deg til å opprettholde fysisk funksjon og bidra til å opprettholde daglige aktiviteter. Men ser du for eksempel i at hvis den har 160 minutter mer fysisk aktivitet i løpet av en uke, så er det lettere å oppnå de anbefalte nivåene for fysisk aktivitet, som man for eksempel finner i nasjonale retningslinjer. Vi ser også at deltakerne på gård søv bedre enn deltakere på ordinære dagtilbud, men det kan vi ikke knytte til de spesifikke dagene de på gård. Og det var det jeg hadde å fortelle i denne omgang. Da lurer jeg på om det noen som har noen spørsmål til Ingeborg eller Tanja eller Bjørnar, om det de har funnet om gårdskonteksten. Har det kommet noen spørsmål på chat? Nei, det det ikke. Det var ingen voldsomme hender i været her. Da har dere vært klinkende klare da, tror jeg, egentlig. Ja, så dere her hele dagen også. Og det går an å stille fremdeles å stille spørsmål på chat, for vi kan samle opp de spørsmålene også på slutten av dagen i dag. Vi har intervjuet deltakere rundt på gårder i hele landet. Og det de beskriver som veldig positivt med å være på gård, knyttet til at de opplever mestring og at de kan påvirke egen hverdag. Det handler blant annet om at det veldig mange ulike aktiviteter å gjøre, slik at alle opplever å mestre noe. Og så det ekte oppgaver. Det betyr at veden skal stables og dyra skal mates. Og dermed så føler de at de bidrar og at de nyttige. Og det veldig viktige elementer for å oppleve mening i hverdagen. Vi har målt livskvaliteten til deltakerne på ulike måter. Både som en generell opplevelse av livet og som trivsel og humør. Det vi ser at deltakerne har generell høy livskvalitet. Og at denne livskvaliteten holder seg stabilt gjennom året. Vi har også gjort aktivitetsmålinger av deltakerne for å se på fysisk aktivitet. Og det vi ser at deltakerne på demensomsorg på gård mer aktive de dagene de på gård, i forhold til de dagene de ikke på gård. Og vi ser også at deltakerne på demensomsorg på gård mer fysisk aktive enn deltakere på ordinære dagtilbud. Deltakerne beskriver det også som veldig positivt å være i fysisk aktivitet og mye ute på gården. Og vi har gjort en kartleggingsstudie hvor vi målte deltakernes livskvalitet, og da finner vi at det en sammenheng mellom livskvalitet og tiden de bruker utendørs på gården. Videre deltakernes opplevelse av sosial støtte betydningsfullt for livskvalitet.
Og deltakerne forteller om når de på gården, så opplever de et fellesskap. De der av samme grunn, de beskriver det som å være i samme bås, og de kan le av at de har den samme utfordringen, og det ikke noe farlig å glemme, for alle glemmer. Ja, da skal jeg få lov til å si litt om deltakerne på gård. Hvem de? Vi har gjort en longitudinell studie. Det betyr at vi har samlet inn data fra januar 2017 til januar 2018. Og jeg har hatt fokus på baseline-data. Hvem disse som på gård? Inklusjonskriteriene for å være med, det var at de hadde vært på dagtilbudet i minst 3 uker, at de bodde i eget hjem, og at de hadde en pårørende som så dem minst en gang i uka. Og vi inkluderte 94 personer med demens og deres pårørende. Deltakerne på gård fant vi ut at yngre enn det som vanlig for deltakere på vanlig dagtilbud. Og det gjenspeiler jo den målgruppa som ble beskrevet i den første studien jeg presenterte. De altså 62% menn. 2/3 har høyere utdanning, videregående eller høyere utdanning. Og så mange som 64% bor sammen med en partner. Og dette funn som skiller seg fra det vi ofte ser i vanlig dagtilbud, hvor det flest kvinner, de har litt lavere utdanning, og flere bor alene. Deltakerne på gård i snitt 2 dager i uka. Så ser vi at her det en variasjon på mellom 1 og 5 dager. Og det vi vet at 17% av de som hadde få dager på gård, de også i ordinært dagtilbud parallelt. Så de fysisk aktive 3 dager i uka. Og 82% hadde det man kan kalle en god eller en svært god helse. Og når de skulle rapportere selvopplevd helsetilstand, så var den også god. 84% hadde fått en demensdiagnose. Og 100%, altså alle hadde en kognitiv svikt ved at de skårte under 26% på den MOCA-testen som vi gjorde. Men vi ser at flertallet av de som på gård, de har altså demens i en tidlig fase. Når det kommer til psykisk helse, så var det hele 66% som var uten depressive symptomer. Det kan nevnes at deltakerne på gård, de hadde også ganske lav medisinbruk, men når det kom til bruk av antidepressiva, så lå de faktisk ganske høyt. Så da kan man jo lure på om det enten handler om at dette en ressurssterk gruppe, som jeg sier, og dermed at de ber om ting de føler at de trenger. Eller så kunne legene diskutert litt om noen skulle trappa ned på denne medisinen, men det får vi la ligge. Neuropsykiatriske symptomer, det målte vi med noe som heter NPI, som et skjema for å måle neuropsykiatriske symptomer, og de måler 12 symptomer. Og det vi fant var at cirka halvparten hadde mellom 1 og 6 signifikante symptomer. Så dermed så må man si at også de neuropsykiatriske symptomene, de var ganske lave. Det viktig å presisere at jeg kan ikke si at det fordi de på gård, men dette deltakere som på gård. Dermed så har vi konkludert med at dagaktivitetstilbud på gård, de treffer en annen gruppe enn ordinære dagtilbud. Selv om mange av de som på ordinære dagtilbud, de kunne sikkert også vært på gård. Men vi har jo ikke så mange gårder ennå, men det håper vi gjør noe med. Og så gård viktig for å møte variasjonen i den befolkningen som har demens. Det passer ikke for alle å være i ordinært dagtilbud på samme måte som det ikke passer for alle å være på gård, men disse må utfylle hverandre. Så skal jeg si fort at vi gjorde en studie hvor vi så på de som slutta, omtalt som dropout. Og da var det 92 av de 94 fra baseline-studien som var med videre. 38 stykker av de slutta. Og da var det altså sånn at hele 26 deltakere, de var på gårdstilbudet helt til de måtte over i heldøgns omsorg. Og så var det 9 deltakere som ble overført til et ordinært dagtilbud, og så var det 3 som slutta fordi de ikke ønska noe som helst dagtilbud. Og det vi så at predikerte at de slutta, det var dette med høyere score på utdanning. Så det grad av demens, og så var det lav score på sosial
opplevd sosial støtte. Dette med høy score på utdanning har vært litt hodebry for oss. Vi tenker at det kan ha en sammenheng med at de som har høyere utdanning har også en mer kognitive reserver, og som gjør at de klarer seg bra lenger, men når det begynner å stupe, så stuper det kanskje fortere. Konklusjonen at dagaktivitetstilbud på gård, de representerer altså stabilitet over tid for 2/3 av de som deltar på tilbudet. Ved at de kunne være der helt til de trengte heldøgns omsorg. Men det studien vår kanskje sier noe om at dagtilbud ikke tilstrekkelig for å motvirke opplevelse av manglende sosial støtte. Så her kan det peke på et behov for å se på hvordan man bedre kan samarbeide da, mellom private og offentlige nettverk for at deltakerne skal oppleve sosial støtte. Og nå tror jeg vi skal gå til pause. Det tror jeg enig med deg I, Tanja. Tusen takk til Ingeborg og Bjørnar og Tanja så langt. Da tar vi en pause til 10 på 11. Jeg tilbake her 10.50.